kjæresten din om du vil. Den du slår, den slår du så hardt, så hardt, så hardt, så hardt, så hardt. Velkommen til Slå på ring! Program nummer 15. Nå er det jul! Nå er det jul, og vi klipper over! Ja, det kan vi bare gjøre! Åh, yeah. Det var et bra klipp! Skal det være en mandarin? Vær så god! Nå skal vi se på gammelt innslag, og det kommer her. Vær så god! Det var det! Vi har glemt å åpne kalenderen! Skal vi se! 15. Åh, det er sjokoladevasen! Vi har et juleinnslag, og hovedinnslag i denne uka. Og det kan vi se på her. Vær så god! Erlend og Steinjo ønsker god jul og godt nytt år! Da er vi tilbake for å slå på ring her, og da gjenstår det bare å ønske alle en gledelig jul, og... Du gjør det! Da må vi virkelig ta en skål på det, synes jeg. Ja, det skal vi gjøre. Skål da! Takk for i år! Takk for i år! Godt nytt år! Godt nytt år! Slå på ring, slå på ring, slå på hvem du vil, slå på kjæresten din om du vil. Den du slår, den slår du så hardt, så hardt, så hardt, så hardt, så hardt.